I dag er jeg ute med fjella. Det er den 22. august, så båndtvangen er over. Så nå har jeg reist ut for å slippe bikkja og la henne få prøve seg litt og minnes litt hvordan det var å være løs igjen. Så nå har jeg stikket opp i nærområdet, og der jeg vet at det er litt jåsa, så får vi se da om det kanskje kan bli en los i dag. Det er meldt bra med regn senere i dag, så det blir vel ikke så lange turen. Tenkte jeg bare skulle være ute til det ble litt regn. Og så stikker jeg hjemover da. Jeg er tydeligvis ute av rutinene, for jeg har prestert da å glemme å ta med GPS-en. Jeg har jo sånn Astro 320 som er med en sånn DC40 halsbånd som må ha på seg. Så, der er jo der. Så jeg har husket tatt med båndet, altså det er på, men i tilfelle hvis det skulle gå gærlig og forsvant i dag, så får jeg eventuelt bare stikke ned og så hente GPS-en. Men sånn erfaringsmessig da, så er det jo ikke så kjempevanskelig å få tak i. Men nå er det første turen på nesten et halvt år da, så må jeg da springe løs igjen, så da kan det hende at ting har skjedd, og har fått litt andre vaner og holdninger, som jeg får se. Men jeg tror det skal gå bra. Dette er jo utrolig flott Jåsa-biotop da. Blandingsskog. Litt tett, litt åpent. Masse gras. Det er akkurat der du forventer å finne Jåsa. Nå følger jeg en gammel driftsveg som inni det er et plantefelt. Det var ikke akkurat hvor gammelt det plantefeltet er. Det er sikkert nærmere 40 år. I hvert fall 35. Nei, det er over 40. Det må være over 40, ja. Så her har vi plaget å finne Jåsa. Der er losen i gang. Eller er det? Ja da. Det er los på gang. Da setter jeg meg bare her, og så hører jeg etter. Spennende. Hadde jeg hatt Astro med meg nå da, så kunne jeg analysert litt av jobbinga igjen her, så og litt sånt. Men nå får det bli old school, sånn som det var for 10-15 år siden, før vi kjøpte oss Astro. Ja! Nok bare en foto hadde, for det var ikke noe los i hvert fall. I hvert fall så har det ikke springet en Jåsa forbi meg her, så det var nok bare at hun kom på en fot, og så nå som er litt sånn ute av gjenget, så ble jeg litt ivrig og skvakka på den foten. Kanskje det er noen som lurer på at jeg mener med Jåsa. Jåsa er jo da hare på normert norsk. Det er dialektordet her i Telemark på det, i hvert fall i deler av Telemark.
Fjella, bikkja som jeg har med, det er en hygenhund. Og hygenrasa, det er en av de norske hundene. Det er 3 forskjellige Lhasa-hunder i Norge, eller som er norske da. Og det er dunker, hygen og haldenstøver. Alle er av typen støver, som da er det såkalt laus på drevet halsende hund. Det vil si at den loser etter losdyret. Og selv om de i utgangspunktet kan jakte på mange forskjellige dyrearter, så preges de på Lhasaen i tidlig alder, slik at det er hovedsakelig Lhasa jakta på. Noen preger dem også på rev. Men jeg har prøvd å prege fjella på rev, men det var ikke så... Der ja, hei sann. Hei, så flinke bisk. Ja, så flinke bisk. Man har ikke gjort så veldig mye ut av det. Så det meste jeg også har hatt, hadde i fjor på den tida, så hadde jeg ikke så særlig peiling. Men utover høsten så ble jeg jo etter hvert en ganske ok Lhasa-bikkje. Og hadde mange fine loser, men jeg ble ikke skyte noe for henne. Og det er litt synd da. For det er først når hun får på en måte et resultat med at det blir skyte et dyr for henne, at hun eller i hvert fall da får hun belønning for strevet da, på en måte. Det er jo det som er hennes ja, skal jeg si formål da, med den måten hun jakter på. Lhasa-jakta er jo ganske gammel i Norge. Det er vel egentlig den eldste kulturjaktformen, for å kalle det det. Det er kanskje litt feil begrep da, men i hvert fall så sportsjakt da, kan man kalle det. Altså den jaktformen der folk jakter for jaktas skyld. Altså det er jo grunnen til at folk kom hit til Norge og var på noe jakta, ikke sant? De følte jo villrein og annet dyr. Opp gjennom steinalderen så var det jo et hovedsakelig et jaktsamfunn her i Norge. Og sånn har det vært frem til moderne tid, at folk har måttet jakte i hvert fall på områder der det er såpass lite med dyrket mark at de kunne leve utelukkende på det. Og det er jo fleste plasser i Norge, ikke sant? Så jakt har hatt en betydning i forhold til mat og sånne ting, overlevelse. Men det var først når danskekongen hentet inn tyske offiserer for å etablere en profesjonell hær utover på 1600-tallet, på den tida som danskekongen stort sett drev og kriget med svenskene. Så kom tyskerne da som var selvfølgelig å hente ifra ja, overklasse, i hvert fall høyere ja, kanskje en viss grad handelsstand, det vet jeg ingenting om, men jeg antar at det var overskuddssønner fra overklassen i Tyskland, som da hadde gjort militær karriere. De hadde jo ikke så jæskelig mye annet å velge mellom. De hadde da med seg sportsjakt, altså der folk jakta mest for at det var interessant og spennende. De tok med seg da harejakta, Lhasa-jakta hit til landet. Så den har da opp gjennom året da blitt litt videreutviklet. Det gjelder jo da ikke bare i Norge, men det gjelder også i Sverige og Finland. Kanskje andre land også, men det er for de landene jeg kjenner til de driver den type jaktform. Da er det blitt utviklet egne hunderaser og så videre og så videre. I Sverige så har du både langbein og kortbeina arabikker. Mest kjent i Sverige er jo da Hamiltonstøver og drever, som er henholdsvis lang og kortbeina.
Og i Finland så har du da finsk støver, som også er den mest populære støverrasen i Norge, faktisk. Og det var liksom utover på 1800-tallet at dette her tok skikkelig av da, og ble veldig populært. Ser vi på sånne der bilder fra jakt på slutten av 1800-tallet, begynnelsen på 1900-tallet, så var det en klassisk overklassesport. Vi ser kanskje liksom Kong Håkon og Fridtjof Nansen som ute og jakta råsa og så videre. Men det ble også veldig populært utover på bygdene, spesielt etter hvert som det ble produsert og tilgjengelig billige våpen. Haglgevær. Og så holdt det seg veldig populært med harejakt frem til, jeg vil si frem til 80-tallet. Da var det en skikkelig boom i forhold til mengder hare i landet også, på grunn av at reveskabben hadde desimert revestanden noe voldsomt. Reveskabben kom til Norge rundt 76. Og i løpet av få år så var 80-90% av revene i Norge syke og døde. Og det betydde jo det at det ble en vanvittig oppblomstring av småvilt og rådyr. Og for Kon som begynner å jakte på 80-tallet, så var det jo liksom, vi visste jo ikke bedre, som jeg trodde at det var normaltilstand. Det var jo flere loser om dagen, det var flere skuddsjanser om dagen. Jeg husker ikke lenger mange dyr enn skaut på den tida. Jeg aner ikke mange jåser jeg har skyt i. Men så kom reven tilbake igjen. Skabben ble holdt i sjakk, eller de ble kanskje mer immune mot det, ikke vet jeg. I alle fall så utover på 90-tallet. Og en annen effekt der av reveskabben var det at måren kom tilbake igjen. For den hadde jo på en måte blitt holdt nede av reven. Etter fredninga, den ble fredet ganske tidlig, men da var nesten utrydda. Men den tok seg aldri opp igjen, og grunnen til det var nok i hovedsak at reven holdt nede, tror jeg i hvert fall. I hvert fall så var det slik at utover på 80-tallet så plutselig så begynner det å komme opp mårspår. Og så dukker det opp et annet rovdyr også i kjølvannet av revens bortgang, og det var gaupa. Gaupa var nok kanskje ikke så påvirket av reven, tror jeg da, men det var mer at fredningen av gaupa på 70-tallet gjorde at bestanden sakte men sikkert bygde seg opp. Og så ble det nådde da en kritisk masse, kan du si, tidlig på 90-tallet, som gjorde at gaupa igjen ble et relativt vanlig dyr. I hvert fall de områdene som jeg bor i, Telemark. Her er det masse gauper. Om vi ser på bestandstallene for gaupe i Norge, så tror jeg det er en ganske høy prosent hører hjemme i Telemark. Nå er det sånn da at det selvfølgelig, så er det gaupetellingene er jo litt uklare med tanke på at det blir jo kun observert gaupe når det er nysno. Og da har jeg vært litt så med vinter og litt sånne ting, så det er jo ikke bestandig så enkelt å kartlegge bestandene. Husker jeg et år, det ikke så mange år siden, da var jeg med på gaupejakt. Første dagen så var jeg ute, jeg tror det var 7 dyr i bygda Kansas. Det var ikke alle de som var jaktbare, for 4, om ikke 6, nei 4 av dem, ja. Eller det var 5. 5 av dem var familiegrupper. Altså det var en gruppe på 2 dyr og en gruppe på 3 dyr som var familiegrupper som ikke jaktbare.
Så det var i realiteten bare 2 dyr som jeg kunne jakte på. Og en av dem ble felt også. Ikke den dagen, men dagen etter. Da var jeg ikke med. Uansett. Vi måtte da øke på med både rev og mår og gaupe. Blant annet så har det minket ganske mye på harebestanden. Andre faktorer som spiller inn her vintrene. Det har vært til dels sene, altså vinteren kommer sent, og vinteren forsvinner fort, altså det er korte vinter her. Kanskje slik at noen kommer og gjeng, og da har han utviklet en naturlig kamuflasje med at den skifter farge, ikke sant, til hvit. Noe som gjør at den blir ekstremt synlig da, på bar bakke, når det ikke er sno. Og nå har jeg nevnt disse her pattedyra, rovdyra, men det finnes jo andre, altså rovfugler. Og det er klart at spesielt de har jo ekstremt godt syn, og jakter på syn, så det betyr at noe blir ganske sårbar, for eksempel for kongeørn og den slags. I alle fall da, så er det vesentlig mindre hara nå. Den har jo, i og med at det er såpass få harer som blir felt da, årlig, så har det medført at haren har havnet på rødlista i Norge. Det betyr jo ikke at den er i fare for å bli utryddet, men det er jo åpenbart at det har skjedd et eller annet, og det blir jo ikke forsket noe særlig på hara. Det virker vel som at all forskning på jaktbare vilt i hvert fall, som da skal være liksom litt av premissene for at vi skal betale jegeravgifta, at det skal gå til forskning på jaktbare vilt. Det virker så mye av det gjeng til store rovdyr, og store rovdyr har jo en utrolig liten påvirkning utenfor de områdene der de da faktisk er. Så det er jo, og så har vi ekstremt mye kunnskap om dem nå, i hvert fall ulven. Det hadde vi visst like mye om alle andre pattedyr, så hadde vi jo, ja, da hadde vi hatt enorme kunnskaper. Så det har vært en sånn der merkelig prioritering der det liksom pøses på med forskningsmidler i, etter min mening, litt sånn uforståelige retninger da. Og forskning er, i hvert fall slik jeg ser det, ekstremt viktig. Skal vi forvalte naturen på en god måte, så må vi ha kunnskap til å gjøre det, ellers så blir det bare synsing. Og vi ønsker vel egentlig en så rik fauna som mulig. Og den skal ikke bare bestå av rovdyr, den skal også bestå av alt fra det minste kryp til toppredatorer, og der iblant toppredatorer så må vi selvfølgelig også regne oss selv. Det er jo ingen tvil om at det er en stor toppredator i Norge, og det er mennesket. Og hvordan påvirkning er enorm. Ja, finner du noe i dag da? Er det lite? Var det ingenting å finne ut av den der foten du hadde oppi der? Nei, det var lite det altså. Ser slik ut. Så ja. Nei, jeg kan sikkert ha pratet lenge, og har allerede gjort det, om dette her. Jeg sitter forresten i det som på dagligtallet blir kalt for viltnemnda, i kommunen min, som heter Sauherad. Det er vel bare noen få dager igjen av det nå da. Nå er det snart valg, og da, etter valget, så etableres det en ny kommune som heter Midt-Telemark, og alle ting. Og jeg er ikke kjent med om hvordan form en eventuell vilt- og innlandsfiskenemnd, som det heter, vi får i den nye kommunen, og eventuelt om det er aktuelt at den har samme sammensetning som vi har per i dag. Per i dag så er det sammensatt av
altså en faglig rettet viltnemnd, da, der du har grunneierinteresser og brukerinteresser, mens det er da sekretæren da, er kommunen som står for. Ja, hun leter i hvert fall. Jeg får ta og kjøpe tilbake en gang til, så flytter jeg på meg. Nå, oi! I og med at dette her er en sånn, det er ikke jakt dette her da, det er bare trening. Men i og med at det er en sånn trening der bikkjer, eller form der bikkjer skal gjøre jobben, så skal jeg forholde meg i ro, jeg skal liksom ikke stresse opp bikkjer, jeg skal bare la bikkjer få jobbe, og utvikle seg på en måte naturlig. Så i den sammenheng så har jeg da selvfølgelig med meg en klassisk sittesekk. Ja. Og dette her er kanskje, i hvert fall etter min mening, en av de absolutt beste på markedet. Som heter Fjellreven Stubben. Det er ikke den siste utgaven, den siste utgaven er litt annerledes, men han er veldig god i hvert fall. Der er jo igjen, og vi ser da om hun blir ikke klok, hun bare springer rundt nå og snuser og gjør seg litt kjent her. Jeg skal flytte meg nå etterpå en par hundre meter, kanskje litt mer. Så og bikkja har en tendens til å også søke rundt meg da, i større eller mindre ringer. Og det jeg har gjort nå, er å springe rundt meg i ring, og prøver å fange opp eventuelle spår og dufter da, som haren etterlater. Så det, da tenker jeg tar på meg sekken jeg også. Gjengen noen meter. Hei, kjære! Hei, kjære! Hei, hei, hei! Jeg har et dårlig kne nå, så jeg må ta det litt med ro og se meg godt føre. Jeg setter ned beinet, så jeg ikke får noen vridning eller ekstra belastning på det kneet. Fikk det på en fisketur tidligere i år, og det har plaget meg etterpå. Så det, her skal jeg sette meg ned. Hei. Ja. Nå er det kanskje et revehøy. Reven liker seg jo på sånne, ja, hva skal jeg si, sånne, ja, det er jo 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 sånne
hauger dette her. Dette en haug som midt inne I skogen her. Det en typisk plass til å finne revei. Så ikke som bikkja var sånn kjempeinteressert, så enten så det veldig lenge så var rev der, eller så jeg jo ikke spesielt preget på det. Her det åpenbart dekning på mobilen igjen nå. Da var det muligens los, eller var det bare fot igjen? Ikke godt å si. Jeg tror det bare var fot her. Stillen ganske fort. Så, ja. Ikke godt å si. Men jeg får vente og se.